først av alt, Tom, gratulerer med en strålende sesong. Takk for det, like måte. Jo, takk. Jeg regner med at du fornøyd. Ja, det, vi veldig godt fornøyd med sesongen som har vært, selvfølgelig. Det, gull I serien og cupfinale, selv om man ikke klarte å prestere så veldig bra der, så man likevel totalt sett veldig godt fornøyd med sesongen. Ja, litt, vi må komme litt grann inn på cupfinalen. Når du står bak I VG-svingen, sånn som vi gjorde, og ser at nå stanger vi mot Vålerenga, og så skjer det ingenting, ingen bytter, ingenting. Det ganske frustrerende, og så tenker vi da sånn, ja, ja, men da har jo tryllet, Allan har tryllet før og sånt, men det like frustrerende å sitte på benken? Eller det sånn, du da glad for at du ikke spiller når vi blir såpass rundspilt, eller det sånn, nå vil jeg inn og endre? Det veldig frustrerende å sitte på benken når du ser at ting ikke fungerer, og kanskje spesielt når du ser at ikke innsatsen og tæle der liksom. Da blir man først litt fortvilet, så blir man rett og slett forbannet. Så jeg var ganske forbannet fordi at han ikke, eller fordi Janne ikke bytta tidligere I kampen. Det var vel først I 79. Minutt eller noe sånt. Bjørnar fikk komme inn, og Palmi kom inn I 86. Og jeg kom inn I 89. Så det ikke mye man får endret kampbildet på når man kommer inn så sent. Så det har vi også diskutert I etterkant av cupfinalen, men man fikk vel ikke noe fullgodt svar, kanskje, på det. Nei, men det jo greit at det litt diskutert, da. Det godt å høre at det ikke bare vi som blir frustrert, da. Du har også hatt en god sesong. Du har skåret noen helt fantastisk viktige mål hjemme mot Fredrikstad. Var det det som gjorde at vi fikk gull? Ja, det var selvfølgelig. Det var jo et viktig mål akkurat I den kampen der, og kanskje litt også den fasen av sesongen som vi var I da, for da hadde vi noen kamper hvor vi ikke tok tre poengere. For at vi skulle henge med I gullkampen, og spesielt at vi møtte Fredrikstad også, da, som var I den posisjonen oppe der sammen med oss, så var det jo veldig viktig at vi fikk et godt resultat, og den scoringen var jo med å snu det kampbildet akkurat rett før pause der også, så det var jo et viktig mål, men bevares. Jeg fikk jo et innlegg også, så jeg gjorde jo ikke alt alene, liksom. Så det, mål mål, men det var viktig. Ja, du veldig ydmyk. Litt grann om fremtiden. Du har spilt noen kamper på annet lag I år. Når du ikke har spilt, så har jeg stort sett sett deg på tribunen her. Hvem ser du for deg som nye Stabæk-stjerner? Altså, disse gutta nå I den posisjonen du var en gang. Ser du noen virkelig klare stjerner på gang? Det vanskelig å kalle det stjerner, tror jeg. Ja, men gode spillere, da. Ja, det gjør jeg, definitivt. Det mange av de yngste spillerne her som veldig gode. Og da mener jeg at de har veldig gode basisferdigheter. De utholdende, og de har viljestyrke. Altså, de har på en måte det meste som en ung spiller trenger å ha for å være med oss nå, og da har de liksom det grunnlaget de trenger for å ta det siste steget, da. Hvis man ser på sånn spisskompetanse type Allan, liksom dribleferdigheter og sånn, så tror jeg ikke vi har den unge spilleren. Det skal jo også godt gjøres, synes jeg kanskje, men at vi har gode nasjonale juniorer, det viser jo også juniorfinalen, at de med der og inn til kretsserien, så det hvis jeg skal trekke frem et par spillere, så synes jeg faktisk Vegard Eggen Hedenstad en veldig bra spiller, fordi han han først og fremst ydmyk, og I tillegg til de tingene som jeg sa I stad, og så han en som virkelig har lyst. Han viser at han har kjempelyst til å bli god. Han lytter på trenere, på erfarne spillere, og har lyst å lære, liksom. Og det tror jeg veldig viktig. Det gjorde jeg I min tid, og det falt seg naturlig, fordi her var det veldig mange gode spillere, og det var veldig mye rutine og gode kvaliteter, og da skal man ikke komme og tro at man nå, når man 18-19 år. Man skal ta for seg, men man skal også være ydmyk og lære. Ja, du nevnte Hedenstad. Det flere?
Ja, i tillegg til Vegard så mener jo jeg at Torstein er en veldig god spiss, men han har dessverre vært veldig plaget med noe bekkenbrudd, eller bekkenløsning, som vi velger å kalle det. Men han er en stor, sterk spiss da, så det er jo en spennende type. I tillegg så har vi et par forsvarsspillere også som er gode. Tor Marius Gromstad synes det er god, så det blir sikkert bra det. Ja, og nå er det bare dette siste trening nesten før bøtekasseturen til Las Vegas. Det var et veldig merkelig valg av reisemål, må jeg si. Nei, synes du det? Jeg synes det falt seg helt naturlig. Nei, vi er glad i å spille kort, og vi har snakket om det faktisk et par år, at vi skulle reise til Las Vegas. Nå fikk vi ikke det til i fjor, da, så var det bare å ta tak i det, rett og slett, og så ble det det. Det gleder vi oss veldig til. Ja, altså, grunnen til at jeg stilte spørsmål sånn er at når jeg hører folk skal ut og reise, så spør jeg alltid hvilke match skal du se? Ja. Og da er liksom, hvilke match skal du se i Las Vegas da? Nei, jeg kan ikke skjønne at det går noen kamp der da. Jeg kan ikke forstå. Nei, vi har snakket om å dra og se på Grand Canyon da, for å oppleve litt annet enn bare kasino. Så få sett litt, og så blir det vel antageligvis litt flytende, vil jeg tro. Ja, jeg så et eller annet sted at du skulle på konsert med Celine Dion. Er det noe du har trumfet igjennom? Nei, det der har ikke jeg hørt noe om heller, så det kom overraskende på meg faktisk. Ja, du gjorde det, ja. Det er godt å høre. Nå vet jeg at du har litt, hva skal jeg si, annerledes musikksmak. Så jeg tenkte kanskje at det var du som hadde trumfet gjennom Celine Dion. For det er mer 55-plus-segmentet, altså, hvis du ikke har fått med det. Ja, eller når jeg er forelsket og er 17 år. Ok. Hvis du har sånne filmer på, har du sånne filmer på PC-en, så må du passe deg for ØK-grim, altså. Eller hvem det er som kommer. Det er ikke bra. Takk skal du ha. God tur. God jul. I mitt hjärta brinner lågan som du tände inom mig. Jag vill visa alla jag är kär och älskar.